President, for Høyre det viktig å gi enkeltmennesker sjansen til å utvikle seg selv med alle sine evner. Og det skal legges til rette for et samfunn med muligheter for alle, hvor alle skal ha frihet til å leve selvstendig. Alle som faller utenfor må få en ny sjanse. Da det viktig at de som har størst behov for at samfunnet legger til rette for dem, de som trenger litt mer for å ha like mye, har tilgang på det de trenger. Og en sånn gruppe jo nettopp de med sterke bevegelseshemminger. Det gir for meg ingen mening at de bevegelseshemmede, men som har noe gangfunksjon, skal stå helt uten rett til gruppe 2-biler. Alternativet, som vi har hørt tidligere her i dag også, sånn som det i dag, en vanlig bil med tilhenger. For mange av dem som det gjelder, det nærmest en fornærmelse å regne og tilby dem dette. Mens de med gruppe 2-bil kunne i stor grad ha levet frie, selvstendige liv, så vil de ikke være i stand til det med en bil med tilhenger. En henger uhåndterlig av åpenbare grunner, noe helt annet enn en gruppe 2-bil. I tillegg det jo nærmest helt umulig å bruke den på normalt vis, for bare det å finne en parkeringsplass jo nesten umulig. Det fint at regjeringen har funnet penger i neste års budsjett til i det minste å kunne tilby gruppe 2-biler til barn under 18 år. Men det ingen relevant forskjell mellom en på 17 og en på 19. Han på 19 trenger en sånn bil til å leve et fritt og selvstendig liv, og til å ta seg utdannelse, til å komme seg frem og tilbake, for eksempel på jobb. Det vil samfunnet tjene på, og for det enkelte mennesket det gjelder, så vil det kunne bety forskjellen mellom en isolert trygdetilværelse og et aktivt liv i arbeid. Høyre takker derfor forslagsstillerne for et godt og konstruktivt forslag, som vil kunne ha stor betydning i hverdagen til mange enkeltpersoner dersom det blir vedtatt. Vi støtter forslaget, og vi har også satt av penger til en sånn utvidet ordning i vårt alternative budsjett. Vi håper jo at regjeringspartiene også vil se mer lys i denne saken, selv om jeg frykter at de som så mange ganger ellers nok stemmer ned et godt forslag fordi det kommer fra feil personer og partier. President, jeg vil også uttrykke bekymring for den lange saksbehandlingstiden behandling av slike bilsøknader kan få, som medfører at spesielt nye brukere får svekket sin mulighet til samfunnsdeltagelse, som følge av at de må vente lenge på å få vedtak om bil. Men jeg glad for at statsråden skriver i et budsjettsvar til de rødgrønne partiene i det kommende budsjettfremlegget at endringer i bilstønadsordningen nå har vært gjeldende i over 8 år, og at hun har tatt initiativ til at ordningen nå skal evalueres, og tar sikte på at en sånn evaluering blir igangsatt så snart som mulig, og at eventuelle forslag til ytterligere justeringer i grensesnittet mellom gruppe 1 og 2 vil bli vurdert i lys av resultatene av en slik evaluering. President, velferdsstaten kan altså ikke være alt for alle, men den må være sterk nok for at de som virkelig trenger den, får det de trenger. Noen må nemlig ha litt mer for å få like mye frihet som oss andre.